rehabilitert. Det blir vel snart kanskje deres tur. Og det foregår en storstilt rehabilitering av skolene i Oslo. Romsås skole. Romsås Janitsjar er vel dette. Når kongefamilien, eller kongeparret, kommer til Bergen, så skal de gå på teater på nasjonale scene. Ibsens gamle teater og Ole Bulls gamle teater. De skal også åpne Festspillutstillingen, som i år er ved de norske billedkunstnerne Ingrid Bock og den svenske Carina Hedén. Noe som de skal vise blant annet fotografier som tar utgangspunkt i hvordan militære utbygninger og inngrep forvrenger våre vante forestillinger om den uberørte norske naturen. Og de har tatt bilder på Hjerken på Dovre. Romsås i Janitsjar spiller for Tiurleiken skole. Dette er et voksenkorps. Det er Norges beste Janitsjar-korps, og de har som mål å bli Oslos ledende underholdningskorps. De har over 60 musikanter, og de skryter av å ha en gnistrende kreativ dirigent i Bjørn Morten Kjernes. De prøver stadig på nye ting og nye prosjekter, og pleier alltid å få stor applaus når de marsjerer oppover Karl Johan. De spiller altså for Tiurleiken skole, som ligger på Romsås, fint og fritt øverst i Grorudalen. Og da skal vi en tur til Bergen. Bergen er vi på nasjonale scene, og man vet jo at